skal det teka oi det som etta mal i det snurs om ta jeg leser det som tar komma vi som miss alla den där. Så bitchet det hövsiden av ena skuldsetting. Och det är att kvarstju tojar eller kostnader atlander av hilte. Och så kommer det Havas boa var fra allvarsligen tro på lagen vi bitchingene hever landstyrsmæren venta man ikke lett hvis det kom. Jeg har prøvd spørst anker av timen som standa. Jeg har skrivet under, hetta missallet, hva det mener vi? Jeg halte ikke feina gretsvær. Det er måneder samskifte med ventamarei og landsverk. Landsverk er etterlysmyndelag. Og ta om man har spørst, så er det her alt i lei. Landsverket sier, her er alt i lei. Her er alt i lei. Til spørst mannavlige og til svære mannavlige, her er alt i lei. Men så kommer det for en dag, 23. oktober, og at han, nå vil fra på, her er det mer norsk stafest, og hva gjør landstyrsmær? Ta han for hesebøy. Så spør nygren, han har arbeidna. Handlar han arbeidafullt? Eller handlar han arbeidalest? Landstyrsmæveren handlar, vil jeg si, nå her må ikke gjøre han bias til opphattene som er brukt i hemmeldaløs. Beina vei. Er det arbeidalest? Nei, det er en arbeidafullt handling. Så kjøtt og veit, når her er gale, så handler du beina vei. Så kan man spørre, anker vi inn i at høy, men hva er det så? Og her er det at jeg har vi hva å si, at en etterlysmyndelig som sier bygningen er liv, og her er det godt affær inn og flytt inn, og alt er i leie. 23. oktober i 18 kommer vi eika råkning. Ta halvt at jeg tror at støtla transporten er han etterlysmyndelig, hever han ta vurst et nøktande etterlig. Så jeg kom og sier, nå er noen råkninger kommer, at han av bygningen leverer. Det pjøs man ikke av en særlig i avgrunnen etterlysmyndelig for å stedfeste. Det kommer lukkast med seg selv og ta i arbeid i Gjørst, og så kommer råkningen.